Hei og hjertelig velkommen til del 2 av denne Compose-serien om PDF-templat. Mitt navn er Alexander, og i dag skal vi se på hvordan vi lager PDF-templat med fri tekst. I forrige tutorial lagde vi en PDF med tabellfelter for utfyllingsfeltene, men tabeller egner seg som oftest ikke like godt som fritekst i mange PDF-er. Fritekst er litt mer avansert, men jeg har en metode som vil gi deg pene og symmetriske templat. Vi fortsetter med skolemeldingen, nå i fritekst, og med en del mer informasjon som skal inn. Ved første øyekast tenker du kanskje, hvorfor står rektor, nettsted og e-post i en seksjon for seg selv? Vil det ikke være mye mer dynamisk å ha de som en del av den løpende teksten? Altså slik, som for eksempel dette. Og ja, nå står det at mappa er helt dårlig løsning, og det er fordi den første fallgruven det er lett å gjøre når du lager templat med fritekst, er å putte felter i løpende tekst. Da innser du fort at, siden vi hadde gått med denne løsningen, at PDF-en ville sett sånn ut. Og vi ser at dette leder til store klønete hull i teksten. Det er fordi at PDF-templat ikke er responsive. Det betyr at plassen satt av til rektorens navn ikke vil bli lengre eller kortere avhengig av lengden på det som settes inn i feltet. For å være garantert at du får med deg hele navnet, så må du ta høyde for et veldig langt navn, og da vil du få tomrom. Felter som skal ta inn informasjon med konstant lengde, som for eksempel dato eller postnummer, kan fint settes i løpende tekst. Typ, datoen her ser ikke krise ut, men du må påberegne en del tid til knot. Jeg anbefaler heller å utforme innholdet, så du kan sette feltene, for eksempel i slutten av en setning slik som her. Så, måten vi får et templat med pene og symmetriske felter i fritekst er hovedsakelig å få Acrobat til å gjette hvor vi vil ha felter, og lage dem for oss, sånn som vi gjorde med tabellen. Man kan prøve å lage feltene fra scratch i Acrobat, men tro meg, det er et mareritt å få feltene i riktig størrelse og med symmetriske mellomrom i forhold til hverandre. Så naturligvis trenger du en versjon av denne filen som er helt blank, der feltene skal være. Men problemet er at Acrobat da ikke klarer å gjette hvor vi vil ha feltene. Men det kan vi jobbe rundt ved å også ha en versjon hvor alle de samme feltene er markert med understreker, slik som her. La oss lage PDF-versjoner av begge disse, så skal jeg vise dere trikset mitt. Start med å åpne PDF-en med understreker i Acrobat. Skroll ned, velg flere verktøy og klargjør skjema. Og som dere ser så klarer Acrobat å forstå hvor vi vil ha felt. Ja, ok, nå var streken for postnummeret så kort at det ikke kom noe felt, men det fikser vi ved å kopiere feltet ved siden av. Ja, la oss zoome inn her, så blir det enklere å få det riktig. Sånn. Og hvis vi nå åpner templatet uten streker, og klargjør skjema her også, så får vi beskjeden fant ingen nye skjemafeltmerknader, som vi spådde. Men takket være feltene som ble laget her med understrekene, kan vi, hvis du holder inne venstre musknapp og drar og holder over alle feltene, så kan vi kopiere de, gå over til templatet vårt, gå til midten av siden og lime de inn. Vi ser at jeg bommer litt på plasseringen, men alle feltene er fortsatt markerte, så vi kan klikke og flytte feltene dit vi vil. Det ser bra ut. Så nå er det bare å følge samme prosedyre som vi brukte i PDF-en i del 1, med å formatere feltene riktig, synke alias og koble til prosessen. Men dette har dere allerede sett meg gjøre i del 1, så da jukser vi litt og går i fritekstmappen, hvor jeg tilfeldigvis har gjort dette på forhånd. Vi kjører tjenesten. Integrasjonen vår fungerer fortsatt som en drøm. Skal vi se. Og her ser vi skolemeldingen som ble akkurat sånn vi ville ha den. Stilig igjen. Så lenge du legger til rette for at Acrobat skal klare å gjette hvor du vil ha feltene, så vil du klare å lage pene og symmetriske PDF-templat i fritekst. I neste tutorial skal vi se på hvordan du kobler spørsmål med alternativer til PDF-templat. Oppgrader ditt Compose-abonnement til Enterprise og få tilgang på Compose egne saksbehandlingsportal.